President, representanten sier at hun er bekymret over at kompetansen til PPT ikke kommer nærmere barna i klasserommet med denne meldingen. Men Senterpartiet går også mot denne meldingen. De fleste forslagene som er kanskje fundamentale endringer i systemet. Senterpartiet, som ellers er veldig opptatt av å flytte kompetansen og tydeliggjøre ansvaret til kommunene, er nå mot at man endrer mandatet til Statped og har en varig omfattende kompetanseløft i kommunene. Og de er mot utvidelse av oppfølgingsordningen, som nettopp skal følge opp de kommunene som har særlige utfordringer i det spesialpedagogiske støttesystemet. Og det oppleves litt merkelig at man kritiserer regjeringen for ikke å gjøre noe, mens man er mot det som gjøres. Arbeiderpartiet tidligere i dag ønsket å bruke taletiden sin til å kritisere regjeringen, og ønsket ikke å ramse opp deres konkrete tiltak. Men kan representanten fra Senterpartiet kanskje nevne to konkrete tiltak som ikke ligger i denne meldingen, helt konkret, som hun mener vil være tilstrekkelig til å flytte kompetansen inn i klasserommene? President, altså, vi mener at den omorganiseringen som regjeringen og flertallet tar til orde for her, det er et typisk eksempel på det som denne regjeringen har brukt å gjøre, nemlig en sånn halvveis omorganisering. Der du påstår at du gjør en stor omorganisering, men du gjør ingenting, altså du gjør det ikke skikkelig verken i den ene eller den andre enden. Og det er jo typisk her også. Du skal omorganisere Statped, så plukker du vekk 200 millioner fra Statped. Skal du overføre det til kommunene, det er under en million til hver kommune. Og så sier du at kommunene skal overta ansvaret, uten ressurser. Altså, det er sånn at ting henger sammen. Det blir ikke bedre tiltak for såkalt kompetanse hvis ikke du også faktisk bidrar med de ressursene som trengs til å gjennomføre en omorganisering, og det legger ikke i bunnen her. Tybring-Gjedde. Ja, president, jeg vil minne representanten om at over en tiårsperiode så er det snakk om 1,5 til 2 milliarder kroner som da skal overføres til kommunene, slik at de kan ta i større grad det ansvaret i klasserommet og følge opp. Og i det jeg nå hørte representanten, så var det jo ikke et eneste konkret forslag hva som er Senterpartiets alternativ. Har Senterpartiet 1,5 til 2 milliarder kroner ekstra som de har tenkt å bruke på toppen av dette? For det ligger ikke i alternativbudsjett overhovedet, snarere tvert imot. Og så er da spørsmålet, hva skal man da konkret gjøre fra Senterpartiets side for å flytte kompetansen inn i klasserommet? Vi kan ikke bare lappe på det systemet vi har. Det alle rapportene viser er at vi må endre holdninger, vi endrer struktur, og vi må også endre kompetanse. Og det vil et varig kompetanseløft sikre. Arnstad? President, jo, Senterpartiet har selvsagt et alternativ peng. Vi hadde 2,5 milliarder mer i frie midler til kommunene i fjorårets statsbudsjett i sammenlignet med det regjeringen hadde. Det er klart at det ville betydd en vesentlig forskjell også i det her. Men jeg synes samtidig at man skal legge litt vekt på det som også høringsinstansene her har sagt. Og barneombudet har vært helt klar. Dette handler jo ikke om kompetanse. Det er jo ikke det som løser problemene her. Dette handler om ressurser. Og du får ikke gjennomført en sånn omorganisering uten å legge ved tilstrekkelige ressurser. Og det vil regjeringen som vanlig ikke gjør. Det gjorde de heller ikke når de skulle innføre bemanningsnormen i barnehagene. Og det rammer små private barnehager, men det gjør de heller ikke her, og det vil ikke Senterpartiet være med på. Den type halvveisløsninger som ikke fungerer. Tybring-Gjedde? Ja, president, jeg håper også at representanten lytter til barneombudet når de sier at det er en utrolig stor risiko å fortsette slik som i dag. Systemet i dag er ikke godt nok. Det man legger opp til her er en endring i system hvor man flytter kompetansen nedover over en lengre periode. Det er et konkret viktig tiltak, og selvfølgelig må vi følge opp at det er å gjøres på en forsvarlig og trygg måte. Men Senterpartiet igjen fremmer ikke her et eneste konkret forslag for hva deres alternativ er for å sikre bedre oppfølging av de elevene som i dag sliter. Og jeg kan bare avslutte med et siste spørsmål til representanten. Vi har i dag en oppfølgingsordning som følger opp kommuner som har mange elever som sliter faglig og sosialt. Den oppfølgingsordningen er svært populær. Det offentliggjøres ikke hvem som får hjelp, men det gjør at man målretter innsatsen til de kommunene som trenger det. Det er Senterpartiet imot, også i denne saken her. Kan representanten fortelle meg hvorfor man ikke skal hjelpe og veilede de kommunene som faktisk ønsker å få bistand? Arnstad? President, for det første, altså, vi kan lytte til barneombudet når det gjelder omorganisering, hvis også regjeringen da lytter til barneombudet når det gjelder ressurser. Men det er jo sånn det er vanlig med denne regjeringen. En foreslår omorganiseringen uten å tilføre de tilstrekkelige ressursene. Ja, jeg mener at det er mange muligheter for å styrke oppfølgingen rundt de enkelte elevene. Jeg tror ingen ikke at dette lærerspesialistordningen eller dette oppfølgingen av ekstra svake kommuner er veien å gå. Jeg tror rett og slett at det å definere på en måte Skole-Norge inn i på en måte dem som lykkes bra og dem som lykkes dårlig, og så skal liksom staten komme og vise dem som er dårlige hvordan de skal gjøre bedre. Jeg tror ikke på den type holdning. Jeg tror det at mer krefter, mer ressurser, mer kvalifiserte lærere i alle kommuner er bra.
Og det store problemet i Norge i dag, det er jo ikke at vi mangler lærerspesialister, men det at vi mangler i mange fylker rett og slett kvalifiserte lærerkrefter, at du undervises av folk som ikke har lærerkompetanse i det hele tatt. Det må vi gjøre noe med.